Kjære deg som skal stemme på valgdagen. Før du går til valglokalet, så ønsker jeg at du skal ta og lukke øynene og tenke på lokalsamfunnet ditt. Hva er det du drømmer om? Hvordan ønsker du at det skal være? Ønsker du at det skal være et sted med ren natur, med ren fjord? Et sted hvor du kan gå ut og møte naboene? Snakke med dem? Ha en god, grønn og gratis møteplass? Et sted hvor vi tar vare på velferden for alle, for alltid? Et sted med mindre press og stress, og et samfunn hvor vi gjør det billig og enkelt å leve miljøvennlig, og litt vanskelig å ikke leve miljøvennlig. Hvis du har noen av disse drømmene, så mener jeg at du skal vurdere å stemme på en av våre lokale MDG-kandidater i dette valget. For med MDG så trenger ikke du å velge. Du får faktisk både verdens beste miljøpolitikk, du får også en rettferdig fordeling, og så får du et næringsliv som er fremtidsrettet og skal være der og skape verdier i lang tid fremover. Derfor håper jeg at du bruker stemmeretten og stemmer MDG på mandag. Godt valg.